Hey, hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag skal jeg bare informere om at jeg skal streame på Twitch nå. Det blir linka til Twitch-kanalen min i beskrivelsen. Det er link til den i beskrivelsen. Så gjerne kom innom der. Det blir Fortnite og kanskje Rocket League og mye gaming. Så håper du kommer inn der og koser deg med den streamen der, som setter seg forsiktig med kort informasjonsvideoen. Husk å abonnere og like, trykk på varselmelding, trykk på alle, da får alle varslene mine. Og så følg med og si følg med, kast på kanalen min. Over og ut.